Hjertelig velkommen til en ny episode i podcasten Utenfor, men innenfor, levert av Parkinsonforeningen i Oslo Akershus med Serlin Erlandsen og Edgar Waldmanis som programledere. Hei, jeg heter Serlin, og på skjerm foran meg har jeg... Edgar. Edgar lener seg frem, for han tror han må rope det når vi sitter på Zoom. Men du er rett og slett vikar for vikaren. Det er jeg. Jeg hadde jo litt mye på tallerken, som det heter, en stund her sånn, og så tenkte at vi har fått inn Rune Alstedt som bidragsyter, medarbeider, var, og så tenkte at han kunne ta over min rolle i podcasten, så fikk jeg et stressmoment mindre. Men som det heter når man hopper på ski, at han er nedi med Hanna. Denne uken er Rune nedi med Hanna, og da måtte jeg reise meg opp igjen og komme på bena igjen litt bråfort. Så her er jeg. Vi tar episodeen da. Hjertelig velkommen. Jo, tusen takk. Og så er det litt morsomt, det kommer litt an på hvem du spør. Vi er ganske hyperaktuelle denne uken, for det går en diskusjon på Facebook-gruppen for oss med Parkinson, hvor Hanne Flåt har reagert på en utsendelse hun har mottatt. Ja, så derfor så har vi invitert Kristin Ruud, og jeg har invitert meg selv, for jeg hadde også litt meninger i den tråden. Og så har du meldt deg som moderator, hvis jeg tar helt feil. Og så tenkte vi kunne kjøre litt live, nesten live debatt om formål og hvordan vi kommuniserer og det hele. Ja, skal vi bare kjøre debatt da? Da kjører vi debatt, og så tenker vi tar inn Kristin Ruud fra sidelinjen. Jeg bare tenker en ting, nå har du mye bakgrunnskunnskap, Edgar, og mange som lytter har ikke lest innlegget, så hva med at du tar en litt sånn, enten leser av eller en oppsummering, sånn at de som ikke har sett det, skjønner hva vi snakker om? Ja, oppsummeringen da var jo at det er en mann som har fått kona på sykehjem, og erfarer at sykehjemspersonalet ikke er særlig godt utdannet innen Parkinson og våre spesialkrav, og det er jo ille nok at hun er dårlig. Hun har hatt Parkinson en del år, og så nå fått demenssymptomer. Og så blir dette dramatisert i DM-en med en oppfordring om å gi penger, slik at vi kan jobbe bedre inn mot sykehjemssektoren. Det er vel omtrent så kort som jeg kan oppsummere det, og det var det som Hanne Flåt da syntes var alt for dramatisert, og at slikt burde man holde seg for god til å sende ut. Det er omtrent. Fordi? Fordi det blir drama, det blir en trist innpakning. Vi blir minnet på at det er fremtiden, det kan bli fremtiden vår, at jeg havner på sykehjem, og har både andre skavanker og Parkinson underliggende, som det heter. Og om man burde kunne finne en bedre innpakning for å be om penger, midler til Parkinsonforbundet og forskning og opplysningsarbeid. Vi samler jo inn til både og, skal vi huske på. Det er ikke bare forskning, det er like mye opplysningsarbeid også der ute, og forskjellige tiltak og seminarer og møter i regi av forbundet. Hanne Flåt synes da at dette var veldig trist, og det ble veldig fort det var vannglass, skal jeg ikke si, men det ble i hvert fall storm i Facebook-tråden. Og da kan vi jo uansett si at jeg mener jo at det er all engasjement, litt sånn som all reklame, god reklame, at det at det skapes engasjement er jo positivt. Eller hva tenker du, Kristin? Ja, jeg tenker jo det at hvis man får mye kritikk, så har man kanskje bommet litt på planken da. Så, og vi er jo ikke større i forbundet enn at vi setter jo veldig pris på at man får tilbakemeldinger,
om det kommer i Facebook-tråden eller noen ringer meg som noen har gjort. Og der har det vært begge delene faktisk. Noen har syntes at det har vært litt krevende å se kritikken i den Facebook-tråden. Samtidig tenker jeg at når vi får kritikk, så må vi jo lytte til hva den kritikken, og det jo, den jo todelt da. Den ene delen handler om at det trist å havne på sykehjem, og den andre delen handler om at vi ikke skal samle inn midler blant egne medlemmer. Så, ja. Og begge delene liksom kommer sammen, så, så blir det litt sånn, ja, vanskelig, men klart vi skal lytte når, når medlemmerne reagerer. For da tenker jeg at det ikke samler inn penger blant egne medlemmer generelt sett, eller bare dette budskapet, altså sånn... Vet ikke. Det har jo vært gjort i mange år å samle inn penger fra egne medlemmer, givere, folk som har gitt tidligere, som ønsker å fortsette å gi, som gir en gang i året kanskje til, til en god sak. Så har det nok kanskje litt med tema å gjøre også, tror jeg, at det ble litt sånn ekstra påtrengende. Vi jo faktisk, og det litt fint i Parkinsonforbundet, vi jo flink til å fokusere på positive nyheter, forskning, på trening, på ting vi får til. Men det jo ikke til å stikke under en stol som Edgar sier at det ganske stor andel av våre medlemmer som til slutt havner på sykehjem. Det nok en veldig vanlig skjebne for mange, fordi at man får så sterkt hjelpebehov etter hvert, og veldig stor andel for også demensplager. Og det å havne på sykehjem i Norge er ikke morsomt i seg selv, det vet vi alle. Har du Parkinsons sykdom, så kunnskapsnivået dessverre litt lavt på sykehjemmene, så det en ekstra belastning, både for pårørende og den som rammes. Ja, og det det med pårørende som vi jo har tatt opp i forskjellig innpakning også tidligere, i samarbeid med, hva heter det, pårørendealliansen, vel? Ja. Hvor budskapet jo at en pasient må ikke bli til to, fordi at det offentlige ikke tilbyr nok sykehjemsplasser, så blir pasienten gående hjemme lenger, og pårørende må, ja, når vi snakker om såpass alder, så har vel pårørende også sluttet å jobbe, men går da fra heltidsjobb i jobbmarkedet til heltidsjobb på hjemmebane som sykepleier for pasienten. Og det jo ikke bra, så derfor vil vi jo sånn sett at folk skal komme over på et proft sykehjem hvor det proffe sykepleiere og som kan ta seg av pasienten meg når det kommer så langt. Men det jo noe sånn der diagnosespesifikt med Parkinson som gjør at det liksom ekstra viktig at de som jobber der kan noe om sykdommen, sånn at det handler jo litt om medisineringa og ernæring, de to tingene, og gjerne også det å holde, trene og holde seg i gang, sant? Det jo, bare det med å miste stemmen jo en helt forferdelig hvis man ikke, hvis ingen snakker til deg, og så, så kan du jo ligge der og ikke klare å si noen ting. Nå det jo sånn, nå jeg rundt med mye sykehjem, jeg har hatt min egen mor med Parkinson pluss på sykehjem, min far med Alzheimer på sykehjem, og alle diagnoser, tenker jeg jo, mange vil jo si det samme, at en skal se seg med eller uten diagnoser på et sykehjem. Og jeg må uansett gi masse skryt til hvor mye mange sykehjem som finner på å ha mye aktiviteter, men det selvfølgelig også stillesitting. Og jeg ser jo også at for eksempel det du nevner med medisinering, for det er jo veldig viktig for de med Parkinson å få de på riktig tid, kanskje i forhold til andre som trenger det i løpet av dagen. Men når man ser hvordan dopamin virker hvis du får det for sent, som ofte skjer. Så der er jo men det samme gjelder også dysfagi, men det gjelder jo ikke bare dine Parkinson, men hvor lite opplyste pleiere er at du skal legge haken ned når du sveller, og ikke kaste hodet bak. Og det er sånn som, når jeg rundt på avdelinger og opplyser om, så er det som om det sånn, du ser et helt sånn dødt ansikt, bare, hæ? Og så lærer jeg de opp i, prøv å legge haken ned og svelg, eller prøv å legge haken bak og svelg,
Du vil se at du stenger hele matrøret ditt. Og det å åpne opp luftrøret, og da går ting ned der som du ikke vil ha det. Så det, jeg ser der en mangel, og det jo noe som en bør jobbe med, så det jo bare spørsmål hvordan vi skal få opplyst om det, hvordan skal få en midler, for her det jo litt tødende her, ikke? Hvis man ikke kan samle inn penger, og det skal bli svårt, så får vi ikke penger inn til å gjøre det, men debatt bra, for det gjør jo kanskje at flere av oss er flinkere til å gå rundt til sykehjemmene og informere. Og der har vi kanskje noe, en jobb å gjøre inn mot Parkinson-nett, i forhold til å kanskje koble på videre jobbing, spesielt også logopeder og næringsterapeuter og fysioterapeuter inn mot overføring da, hjem, sykehjem. Ja, jeg, det masse her, masse å ta tak i, og problemet jo ofte litt sånn ressursmangel, sant? Så vi må ofte ha mer penger enn det vi får fra det offentlige for å klare å være med og bidra, så det, du har helt rett, Siril, det ja, det en kjempejobb, hvor jeg tenker at kanskje skal vi bli enda flinkere og utfordre våre tillitsvalgte og medlemmer som, til å dra ut og snakke til sykehjemmene, lage fagdager og sånne ting, og se hva kan vi få til. Så det er jo en, selvfølgelig noe vi må ta med oss inn da. Ja, og som en sånn debatt som dette kan være med å åpne opp for. Det var det jeg også tenkte, at jeg synes jo det var kjempeflott at Hanne Flåt grep den her, og at flere andre også, når man irriterer seg sånn, så i stedet for å bare kaste brev i søpla som noen har skrevet, eller sitte passiv da, så det jo mye bedre at vi får debatten opp og frem, for da det jo som du sier, Serilin, hvordan skal vi da gjøre det, hvis ikke det skal være en DM, hvis ikke det skal være en personifisert historie, hvordan skal vi da, og så kanskje det kommer enda bedre ideer på banen. For det blir jo ikke bedre hvis ingen snakker om det, eller sier fra hvordan det oppleves når sykehjemmene svikter. Så hvis vi ikke får snakket om det, eller ikke det kan bli luftet fra de som opplever det, så, får vi det jo ikke, så blir det jo ikke bedre, for da vet vi jo ikke at det er noe man må ta tag i. Riktig, helt riktig. Jeg har lyst til å fremsnakke en som så langt ikke har meldt seg etter henne, det Torgeir Torstensen fra Lørenskog. Han har i flere år nå klart å kjempe seg plass på sykepleierstudiet på Oslo Met, hvor jeg tror at Parkinson tidligere har hatt en time tildelt i løpet av et sykepleierstudie. Torgeir har i flere omganger klart å karre til seg to hele dager. Nydelig. Hvor han også har med seg en ferdig utdannet, ja, jeg vet at det ikke heter ferdig utdannet, men det en annen diskusjon. En ferdig utdannet sykepleier, og Torgeir forteller fra pasientståsted, og sykepleieren forteller fra sitt ståsted til studentene på Oslo Met. Og det jo sånne ting vi burde gjøre mye, mye mer av. Men det vil kreve ressurser. Jeg vet jo også at Torgeir har vært en god del rundt på sykehjem i området der han bor. Og han er jo veldig kritisk til måten mange som har Parkinson blir behandlet på sykehjem. Og dette jo, det høres jo veldig trist ut, men hvis vi da liksom tenker at ok, der er vi i dag, og har vi, hva slags visjon har vi, hvilket mål har vi? Vi har jo det målet at når du kommer på sykehjem, så blir du møtt med personer som kan diagnosen din, og som ser at du har muligheter selv på sykehjem. Altså, du har jo fortsatt glede av konserter, du har glede av å gå tur, du har stor, altså du har jo, du kan fortsatt ha mye, mange veldig, veldig fine dager fortsatt. Så det viktig å bidra til at den kunnskapen som vi sitter på, når ut til de som jobber på sykehjemmene, tenker jeg da. Så jeg jo veldig sånn optimistisk på at ja, men ok, så er vi her nå, og så ser vi, men hvor skal vi? Og så er det en faktum at det koster litt, kanskje litt ekstra penger, og vi må nok innse at
Det med nok en måte å samle inn penger på, men jeg har jo et et innspill. De som da ikke vil ha sånn DM fra fra forbundet, de kan jo bare sende oss en mail, ringe, ja, hva som helst, melding, så kan vi ta bort muligheten for å sende det ut fra medlemsregistret vårt, sånn at man ikke får den type henvendelser hvis man ikke vil ha det. Ja. Og der melder jo jeg meg med en fot I hver leir, fordi at jeg har jo også sagt at så mye, altså for det første betaler jeg kontingent, og så betaler jeg for å delta på en del medlemsaktiviteter, og så skjems jeg jo ikke over å si at jeg også bidrar med en hel haug med timer I løpet av året, timer og dager, Og ja, da kanskje jeg feil adressat, feil mottakere for en slik DM. Men på den andre siden så det jo at dette virker. Det det som litt pussig. Jeg får altså nesten prikk lik DM fra kreftforeningen, tror jeg det som bruker akkurat de samme virkemidlene med å finne en enkelt person som kreftrammet, og hvor man dramatiserer historien og ber om penger. Til kreftsaken så det sånn hvis ikke vi skal gjøre det som virker, hva skal vi gjøre da? Men det som viktig, selv om man dramatiserer så tenker jeg at det viktige jo at det en reell historie, det ikke noe som vi har funnet på, dette jo personer som har virkelig stått I en kamp han, mannen I den historien her på den DM-en her, han har jo virkelig kjempet en kamp for at kona skulle få det best mulig på sykehjem. Og det tror jeg også, jeg vet ikke om det så mye drama en trenger å gjøre, I hvert fall ikke de mange jeg ser, så det trenger vi ikke lage så mye dramatisering, for jeg sikker på det finnes enda mer historier enn det, om de som burde ha vært inne på sykehjem enda tidligere og står I lange køer og kanskje ikke har noen pårørende som jobber så hardt for dem. For det, de der også. Så kunne vi kunne, jeg kunne kommet opp med flere verre historier. Men jeg må også si, å skrøyte av sykehjem generelt sett, der det blitt så mye bedre de 10 siste årene, og det selvfølgelig sikkert litt budsjett fra sykehjem til sykehjem, og hvor mange aktivitører de ansatt, og hva de får til. For det kommer litt an på hva nærmiljøet også tilbyr, og hva de kan gå gratis på. Men det mye som skjer, og det ikke bare at du selv må finne på ting å gjøre. De bruker de ressursene de kan, bruker de ganske, I hvert fall der jeg har vært rundt, bare sånn for å si sykehjemmet nå, jobber nok for å få en midler og prøve å gjøre ting på best mulig måte. For jeg tror de fleste som jobber der har tatt den jobben fordi de glad I mennesker. Eller det tror jeg de hadde funnet noe annet å gjøre. Ja. Ja. Da de på feil plass I hvert fall. Ja. Et annet poeng jo at hele Parkinson-miljøet har jo frem til nå vært veldig dårlig på å telle seg selv. Nå fikk akkurat årsrapporten til Norsk Parkinson-register nede I Stavanger I innboksen for I dagen. Og det ser ut at vi nærmer oss å kunne banke I bord og se at det faktisk 12.000 pluss av oss med diagnosen. Kanskje nærmere 13 når det kommer til et syke. Det har gått med 7 mil steg de 2 siste årene, den registreringen og tellingen. Og så kommer vi til det poenget at selv når vi kan slå I bord med både 13 og 14 og kanskje 15.000 parkinsonister, så det likevel andre diagnoser også, som selvfølgelig de ansatte på sykehjemmet skal kunne alt om. De skal vite hvordan det å være døv, og hvordan det å være blind, og hvordan det å være både og alle særgruppene banker på døren til sykehjemmet og sier at ja, men bokstavlig talt min syke mor, dere må jo skjønne at hun må, fordi hun har jo, og forventer at de ansatte skal kunne. Så det et langt lerret å bleke, og vi må liksom ja, som sagt se at vi ikke den største pasientgruppen allikevel vi vel ikke det Nei, men nettopp derfor så det jo så viktig at vi som forbund jeg snakket akkurat med en veldig aktiv tillitsvalgt hos oss som har gjort en fantastisk jobb I mange år som fortalte at de pleide å
gå på sykehjemmet, for der hadde de et medlem som, ja. som var veldig klar fortsatt, men som hadde mistet stemmen, og som de ofte opplevde lå i senga når de kom og sånn. Men de slapp ikke medlemmet, de fortsatte å besøke og fortsatte å se til henne. Og tenker, det er jo en veldig fin ting å gjøre, om man ikke vil være med på DM-en, så kanskje man kan se etter de som man har i medlemsmassen sin i lokalforeningen, og kanskje stikke inn dem på besøk til de, og kanskje snakke med de på sykehjemmet, og da gi litt tips til hvordan også, det er viktig å passe på når man har en beboer med Parkinsons sykdom da. Det at det er andre som er der og ser, tror jeg har veldig mye å si. Så vi har mye vi kan gjøre også sånn i forhold til det da. Ja. Men sånn, så når man samler inn penger på den måten, går det an å spore de pengene hvis noen er litt sånn skeptiske, hva blir de brukt til? Går de bare til administrasjon? Går det til de som ringer rundt og selger til ansatte? Går det an å se hva slike penger blir brukt til? Kanskje det kan trygge noen i og være villige, eller ikke synes det så vanskelig, det dumt å få sånne oppfordringer. Ja, ja, i årsmeldinger så skal jo den type informasjon finnes, det ofte står det i notene da. Så vil man kunne se hvor mye går til formålet som det heter, og hvor mye bruker man til å samle inn. Og det er jo klart at det koster jo penger å samle inn penger. Så det er jo, ja, det er det du gjør. Men kunsten er å prøve å få det så lavt som mulig. Ja. Så kan man sikkert alltid bli bedre på å få det lavest mulig. Men ja, det skal være mulig å spore det. Og så har det vært en sånn diskusjon. Jeg har vært litt sånn i tanker om vi skal lage et aktivitetsregnskap også i Parkinsonsforbundet. Har ikke lagt meg på det, og ikke diskutert det med styret, men det er en sånn tanke da. For da vil man kunne se hva går til formålet, altså til medlemmer vårt, og hva er det vi på en måte bruker til andre ting. Da ja, for det tror jeg ville trygge meg, hvis jeg hadde tenkt sånn, ok, hvis jeg gir 500 ekstra, eller 20 kroner ekstra, uansett, at jeg hadde vært mer villig til det, hvis jeg så hvor det gikk til. Mhm. Men da tenker jeg at jeg er jo helt nede på prosjektnivå da, og tenker at jeg klarer at det vil kreve noe jobb det også, men si at denne måneden oppretter vi prosjekt sykehjem, og så ruller og går det, og så kan man minne om det litt dann og vann, og så se på hva, ja, men sykehjem kan jeg tenke meg å bidra til. Da kan jeg gi en 200-lapp, eller sågar som Serilin i sitt mer generøse hjørne, en hel 500-lapp. Man liksom følger opp. Jeg tror kanskje det hadde vært en enda tydeligere sak. Ja, jeg vet ikke om vi har, det er jo ikke noe problem å merke pengene, og har man merket pengene som mange gjør da, til vilt til forskning eller til aktivitet eller noe sånt, ja. Så gjør det jo det. Sånn, da går jo pengene dit, og det er jo ikke, i dagens teknologiske verden så er det jo ikke noe problem å følge pengene, fordi alle for eksempel når vi får sånne prosjektmidler fra DAM og sånn, så har jo det et eget prosjektnummer, så vi kan jo gå inn og ta ut hvor mye har vi brukt på det prosjektnummeret, og da kan du se hva har gått til lønn, hva har gått til porto, eller hva har gått til, ja, det er det, ja. Og så burde vi jo for alvor også se utenfor egne rekker, tenker jeg, å gå til Norges 100 største bedrifter og si at nå har vi klart å samle inn 12.314 kroner i egne rekker. Hva om du i stort firma AS kunne gjøre hver krone om til en tier? Ja, det hadde vært kult da. Ja. Men det er jo ikke umulig deltatt, altså, å få litt sånn corporate sponsors på banen her. Sånn. De sitter og søler ut penger på fotballdrakter og greier til folk som ikke klarer å få ballen i mål en gang. Ja, og vi kan godt ta en prat etter sendingen. Men for å si det sånn, vi hadde jo Unity Walk nå i juni. Ja. Og det kom jo, vi hadde jo et veldig sånn beskjedent mål om at vi skulle klare ikke så veldig mye da, og vi fikk jo over 230.000. Oi! Og det,
Og det har faktisk vært ganske sånn, vi har brukt penger på litt sånn sponsor, altså annonsering på Facebook, eller så har det gått litt sånn hånd til munn, og folk har virkelig stått på. Da må jeg, da skal jeg faktisk være seriøs at jeg på, holdt på å si direkte sending, det er jo ikke helt direkte da, vi redigerer jo i ettertid og og greier som en men for åpen mix skal jeg si at det var over min forventning til Unity Walk. Det, det var imponerende at, at ja, også det som, som jeg tenker var veldig sånn veldig tydelig og veldig hyggelig, det var at det var mange som sa det gikk for bestemor eller tante eller ektefelle ja. Eller for seg selv altså ja. Men det var mange som vi ikke hadde så nært forhold til, som vi ikke kjente sånn, i forbundet, da. Som, ja. Som ønsket å gå. Ja. Som, det, det betyr jo bare at han har klart å be loud enough, da. At det virker å jobbe og virker absolutt med sosiale medier. Det har jo jeg også veldig tro på, sånn som med Facebook. På. Mm. Så neste, hvert, så må du, ja, neste skal vi jo ha enda flere, da. Ja, da må du ut og lage noe TikTok-dance, Kristin, og så få folk derfra også. Jeg vet ikke om dere har sett de der annonsene på Facebook, for jeg har faktisk gått med sånn der selfie-stick her og oppmuntret folk til å gå. Mangler bare dansetrinnene. Ja. Men jeg lurer på om vi skal runde av praten, Selin, at vi runder av praten med Kristin. Vi kan vel innse at nå hadde vi ikke noen av de mer kraftfulle i Facebook-tråden med oss her, men vi... Ja, men kan uansett si takk til henne da, hvis det sånn at hun ikke føler at vi går inn, og her har ikke vært noe at vi er på den andre eller den ene siden. Det viktigste er jo at meningen kommer frem, og at det er et engasjement. Absolutt, og det engasjementet skal vi ta vare på, både i podcasten her og på forbundskontoret, og overalt, for det viktig og ja, det en absolutt veldig stor takk til Hanne som tok jobben, og vi skal kalle det det med å dra i gang en diskusjon når hun hadde et poeng så stor takk absolutt og takk til deg Kristin som deltok og så håper vi at diskusjonen ruller videre og at folk fortsetter å gi til Parkinson-saken enten de jobber i stort norsk AS eller går tre runder rundt huset hjemme ja. Takk skal du ha takk for at jeg fikk lov å komme og snakke om en takk. Veldig viktig sak ha det, ha det godt. Ja, der forsvant Kristin ut av studio, om vi skal kalle det det. Zoom-skjermen, det det vel. Vi kan bare gjenta, vi ser litt at det viktig at folk engasjerer seg. Ja, det det. Du er jo, Edgar, på rehabilitering igjen, og ja. Det jo ikke det samme, absolutt ikke, men det jo en institusjon på en eller annen måte, en samling for syke som skal bli bedre. Hvordan synes du det tilbudet er? Det tilbudet er rett og slett helt fantastisk. Jeg i øyeblikket på Uniker Fram, som det heter, på Rykken i Bærum, rett utenfor Oslo, for den som ikke så lokalt kjent. Her har de bygget et kompetansemiljø på Parkinson spesifikt, Parkinson og fysioterapi, Parkinson og logopedi, Parkinson og ja, gange, som jeg sliter med nå, hører vel inn under fysio for så vidt. Men det har altså et veldig høyt nivå på de ansatte her, og som pasient så merker jeg nå at det går fremover dag for dag. Men kan jeg gi deg en utfordring eller bare samle inn litt informasjon og bare spørre deg hva har de av kontakt med sykehjem? Altså sånn, det noen sånn overganger der? Hva det noe de kunne ha tenkt på til fremtiden? Bare sånn at vi begynner å jobbe litt sammen mot akkurat det som har diskutert. Ja, men det skal jeg med glede gjøre. Jeg har faktisk møte med
Jeg tror det administrerende her på Fram i morgen ettermiddag. Så da skal jeg stille et spørsmål om hva de gjør allerede, og hva mer man kan gjøre for å bedre kommunikasjonen mellom de forskjellige leddene i pasientens reise, som det så flott heter. Ja, for vi har jo vært med på at det, eller jeg ser jo også at jeg synes det har vært dårlig informasjon i før og ennå, mellom utredning og på en måte det som og da finner ut hvor finner han all informasjon, både med aktiviteter og med logopeder, altså det er blitt mye bedre på grunn av Parkinson nett og så videre, men det er jo mange ledd som kan svikte, altså fra diagnose ja. Til sykehjem da. Sånn at det er noe med å se, er det noe som kan kobles der, eller er det noe som er allerede koblet, og hvordan kan en jobbe med det? Og så er vi tilbake til kommunikasjonsbiten. Når en han er flåt eller en han engasjert, et annet engasjert medlem kommer på rehabilitering, så går det å ha litt øyne og ører med, og ha øyne og ører med seg, og se hvordan det fungerer her hvor jeg kom. Og ta dialogen med noen av de ansatte og si at hvordan gjør dere med si og så, jeg har fått sånne øvelser, jeg deltar på den type behandling. Men hvordan, det kan jo være at det noen av lytterne, for det merker jeg rundt når jeg har grupper, så det ikke alle som vet hvordan en får rehabilitering eller hvordan en kommer i kontakt med kommunen og så videre, men la oss ta rehabilitering nå siden du der. Ja. Hvordan kommer du deg inn på for eksempel Fram eller et annet rehabiliteringssenter i Norge? For oss parkinsonister da, så tar man det opp med nevrologen. Det er dessverre ja. Sånn at hvis det er fastlegen som søker, så får han ofte avslag. Mens nevrologens henvisning går raskere gjennom systemet. Og da må man søke til et bestemt behandlingssted. Der får man gjøre litt fotarbeid selv på forhånd før man ber nevrologen skrive henvisning, eller man kan forsøke å spørre nevrologen om hva slags erfaring han, hun, hen har på forskjellige stedene, og så skriver nevrologen en henvisning som går digitalt gjennom nå til behandlingsstedet, som vurderer det legen har skrevet og ser hvordan de har med plass på kommende behandlingsløp, og forhåpentligvis da innvilger plass. Det som er greia er at det er lange køer, så du må nærmest bare si at jeg søker nå, jeg. For da er jeg klar i mars måned 2025. Og ja, det er faktisk så lange køer. Jeg hadde flakt til å komme inn på en sånn avbestillingsplass, for den hadde dukket opp over dagen etter at jeg snakket med Fram og sa at jeg vil gjerne stå på en sånn liste, så var det en som ringte og avbestilte, og så tok hun en telefon, og jeg sa bare at den tar jeg, og havnet her. Så da er det bare å søke i en fygende sert, for det går jo gjerne bare å takke nei. Altså det er jo ikke noe sånn, hvis noe skulle kommet i veien når du får tilbudet, så kan du takke nei. Det går an. Det går ingenting som hogget i stein. Nei. Men du oppfordrer alle til å gjøre det? Ja, fordi på et sted som dette, så har du ikke så mye annet å gjøre enn å trene, og følge det dagsprogrammet, altså... Det er et ganske rolig dagsprogram sånn sett. Det er en kombinasjon av egentrening, en til en med fysioterapeut eller annen behandler, og gruppeøvelser, gruppesamlinger på 3 kvarter av en time hvor man gjør ting da, felles med andre pasienter som er inne på samme løpet. Og det er helt fantastisk. Jeg tenker på at selvfølgelig kan du gå til fysioterapeut hjemme, da er det de færreste som gjør det mer enn en gang i uken, si at man gjør det 2, og så er det alt mulig annet, men så kom det noe i veien med barn, og så var det noe med gamle foreldre, og så var det dugnad i sameiet der du bor, og så pulveriseres det. Når du først er inne på for eksempel Fram, eller Ringen, eller Beitostølen, eller hvor du nå er i landet, så kan det være så mye dugnad i sameie som det vil være, for at jeg er jo her,
Ja, så den dårlige samvittigheten og alt den utsett i hjemme, den forsvinner, for du kan ikke gjøre noe med det der du og du har mer energi til å bruke på den psykiske biten. Men den psykiske biten også, som det jo ikke alle som har noen dårlig samvittighet for hjemme heller, fordi de ensomme eller mye alene. Hvordan det sosiale? Ja, det varierer jo en god del fra sted til sted her. Men der sier jeg igjen at det bare å ta et initiativ. Nå hadde vi akkurat en gruppetrening hvor det kom opp spørsmål om bordtennis, og så sa jeg, finnes det bordtennisbord her? Ja, sier fysioterapeuten som leder samlingen. Det finner dere nede i underetasjen, står det bord som bare å ta i bruk. Ja. Og dermed så blir det bordtennisspill i kveld. Ja. Og for alle som ikke er så førlige, så det noen å prate med, at dere spiser felles, og det liksom... Vi spiser felles, og vi har litt sånn halvfaste bord, og litt rotasjon rundt om. Og alle prater, og vi blir bedre kjent med hverandre dag for dag, så det sosiale også ivaretatt. Bra. Med mindre du setter deg ved et tomannsbord aller borteste hjørne, så er det kanskje ikke så lett å bryte inn da for en utenforstående. Nei. Vi nærmer oss slutten med, Edgar, det noe du har lyst til å si på tampen? Jeg har lyst til å si noe. Det var helt feil å begynne setningen, men nei. Jeg synes, vi har jo sagt det mange ganger allerede, at det veldig bra med engasjement og ta del i diskusjoner, enten det på Facebook eller andre fora. Og man kan gjerne henvende seg til deg og meg, og si at denne saken jeg tenkte meg har tatt opp i podcasten deres. Nå tar vi jo ganske straks sommerferie. I fjor tok vi ikke sommerferie, vi hadde sommervikarer inne. I år kommer vi til å ta ferie og legge ut litt små drypp med ønskerepriser. Men det er et tilsnakkenes for ting vi kan ta opp fra slutten av august og utover igjen. Ja. Så det lytterne kan vente seg siste episode er at vi tar og kjører en episode, en kortere episode med at meg og deg kjører sommerquiz. Jep. Ok, da avslutter vi med en liten tørrein. Kransekakevits. Ja, får høre hva. En kransekakevits. Ja. Hva får den hvis du krysser en snømann med en vampyr? Frostbitt. Hva får man? Frostbitt. Herregud. Å, du er så glad i de vitsene mine, hæ? Ja. Men da må du pose deg masse til på rehabilitering, og så høres vi. Det gjør vi. Da takker vi for oss i denne episoden av podcasten Utenfor, med en innenfor produsert levert av Parkinsonforeningen i Oslo Akershus med Serlin Erlandsen og Edgar Waldmanis som programledere.